I Norge kaster vi 100 millioner liter melk hvert eneste år. Det er like mye melk som melken fra 14 000 kuer. Syns du denne ser skummel ut? Nei. Bra, for det er veldig mange i Norge som har datoskrekk, og de er redde for å drikke melken hvis den har gått ut på dato. Syns du den ser bra ut? Ja. Syns du den lukter bra? Ja. Syns du den smaker bra? Ja. Da har du sett, luktet og smakt på melken, og du er trygg på at den er god å drikke.